Hallo, hallo, YouTube. Velkommen til en ny episode av Ludvig Tester Apps. Jeg klarer ikke å snakke i dag. Ludvig Tester Apps. Første app, Timberman. Shit. Ok, hva dette for noe? Tap. Ja, det sånn. Ok, der skjønte jeg det. Du skal unngå grenene, og så må du gjøre det dritfort sikkert. For å gjøre... Ok, det her var swag. Det her var veldig swag. Så fort vi kan gjøre det her, ja. Nei. Ok, jeg skjønner. Ok. Reklamer. Reklamer. Kom igjen! First! Do this! Nei, jeg er ikke så flink som jeg trodde. Kom igjen! Ok, det her var veldig frustrerende. Opp andre siden, bra. Nei! Det her var veldig vanskelig, ass. Det var utrolig vanskelig. Jeg klikker. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Hogg det treet, du kan gjøre dette for å overleve. Nei, det kan jeg ikke. Tydeligvis er jeg alt for dårlig til å hogge ned trær. Jeg må... Jeg går snart ut i skogen og øver meg på å hogge trær, jeg. Shit, ass, kom igjen! Ja! Jeg tror jeg blir ny rekord, ass. Kanskje det ny rekord allerede. Hva vet jeg? Er det sånn at du må hogge før den streken går ned? For da trenger jeg ikke gjøre det så sinnssykt fort som det jeg gjør. Men det liksom greit å bare venne seg til å være rask, det ikke det? Nei. Jeg regner med at du blir veldig kjapt når du kommer oppover. Så du det, eller? Det var MLG-ski. Nei, ikke det var ikke det. Ok, nå. Der var det nesten MLG-skills. Nesten. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hogg det treet der, da. Vær så snill. Vær så snill, klarer du nå. Få ny rekord, Ludvig. Få ny rekord. You can do this. Jeg har troa på deg, Ludvig. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hogg det ned, hogg det ned, hogg det ned. Ok, 80. Shit. Jeg må klare 100. Jeg må. 99. Ah. 99. Det var akkurat ikke 100. Det var akkurat... Det var akkurat ikke 100. Share på Twitter, det skal jeg gjøre. Nei, jeg skal ikke det, altså. Er 100, altså. Vi skal få 100, vi skal få 100. Nå, kom igjen. Her går det bra. Kom igjen. You can do this. Se så raske vi er til å hogge, helt sjukt. Ok, der går vi for 100, altså. Nå går vi for 100. Får jeg ikke 100 nå, så skal jeg drepe meg selv. Ja, 100! 100! 200, klarer vi 200? Kanskje. Da må vi være veldig raske her på følelsen, da. Shit, ass. Her var det bare å hogge. Kommer ingen grenn på den siden her, jo. Hva skjer med det? Der, ja. Skulle ikke ha sagt det. Ok, 200, hva skjer nå? Hvorfor gjør vi det så bra nå? Hvorfor gjør vi det så... Veldig bra, 218. Eneste gang, det her var dritkult det spillet her. Nei, nei. Dette er kanskje noe av det morsomste... Noe av det morsomste og mest avhengighetsdannende appen du finner ever, altså. Dette var dritkult, faktisk. Men... Dessverre er det dritvanskelig, da. Boom, bitch! Boom, bitch! Spill det gratis nå. Remove ads. Hvorfor trykker jeg på den? Nei, jeg skal ikke. Ok, da går vi for en ny rekord. Kanskje vi... Jeg gir opp. Vi tar neste spill! Ok, så her har vi Fist of Fury. Ok, swipe left, swipe right, swipe up og swipe down. Det er såpass. Ok, så det er bare å... Ok, det er sånn, ja. Det her er dritnice, da. Dere ninjene får ikke tak i meg. Sorry, ass. Tror dere er så skikkelig op og sånn? Nei, da. Nei! Ok, 37 er grei start, er det ikke det? Kom igjen. Oh! Damn, boy! You can't see my fist of fury. Føler jeg skikkelig kul når du spiller spill her, ass. Ok, prøv dere, ninjer. Jeg er bare en gammel mann som vil ha litt fred. Jeg vil ha litt fred.
fra dere. Mm, 60. Det er ikke bra nok. Null! Fikk jeg virkelig null? Det var elendig. Fist off, vi er død! Denne gammelen her er ikke til å yppe seg med, altså. Han er farlig! Kom igjen, gammelen! Kom igjen, gammelen! Gammelen er god! Hallo! Død, bitches! Hva vil dere meg? Jeg bare en gammel mann! Jeg har ikke penger engang, 32. Oh, those ads. Du. Vil ikke ha noe med dere å gjøre, jeg. Ok, skjønner du det? Skjønner du det? Et, bare gå og legg dere alle sammen, særlig du. Det spillet her var et veldig, sånn, hva heter det? Fast-paced spill, det var veldig, du må reagere så raskt. Reaksjonene mine er ikke så raske, kom dere unna meg. Jeg begynner å bli gammel, merker jeg. Oi. Office of Fury. Det var veldig vanskelig. Fist of Fury! You can't match with an old man. Because I'm the best around here. Kom igjen. Bring it da, bring it da. Kom igjen da. Er det alt dere har eller ninja her? Jeg er død. Du! Så trege de var nå. Du. Jeg vil sær ikke ha noe med dere å gjøre, altså. Synes dere er veldig teite, jeg, Ninjar. Synes dere er veldig teite. Slo jeg ikke han. Nei vel. Gjorde jeg vel ikke det, da. Greit. Men vi prøver nytt. Kom igjen. Det spillet her var umulig. Ok, vi prøver. En! Forest Mania? The fuck? Få det vekk. Dø. Ok, men nå er vi på 6 allerede. Shit, ass. Nå gjør vi fremgang. Egentlig ikke. Jeg synes vi gjør det skikkelig dårlig. Men det spillet her var ikke noe spill for meg, for jeg klarer ikke sånne her spill. Men jeg må ha sånn reaksjon og sånn. Det er ikke mitt spill, altså. Jeg har ikke reaksjonsevner. Nei, vi hiver oss på neste spill. Swag! Tap here to shoot. Åja. Ok, så er det bare å skyte måneder, rett og slett. Ok, så jeg kan ikke bombe i det hele tatt, nei. Ok, da skjønner jeg. Feil allerede. Det var veldig kult, men utrolig vanskelig. Jeg er dårlig. Highscoren min er nå 31. Dette ble jeg veldig konsentrert på, merker jeg. Dø! Nei, ditt... Der! Yes, jeg traff den. Bam. Hva skjer nå? Kan jeg treffe den andre tingen der også? Yes, jeg traff! Nei! Ok. Dette var veldig tøft spill, men så synssykt vanskelig. Dumme måne. Nei! Månen mobber meg! Du! Du måne! Jeg skal drepe deg, din dumme måne. Hvorfor er jeg så elendig til spillet? Ikke svar på det. Det er et utrolig vanskelig spill, skal du si nå i kommentarfeltet. Ikke si at det er noe sånn menneskelig svikt på deg, Ludvig, eller noe sånn. Dumme måne, han mobber meg og sånn. Ok,
fuck er vi skal ta deg, din dumme måne? Det er sånn at du får lyst til å drepe månen nå, den sånn irriterende på en måte. Det var YOLO. Fikk hun ut den dritten sin. Nå begynner hun å synge til deg også. Hei, score 51! Oslo 51 da, folkens! Jeg gir opp det spillet her snart. Jeg gir det opp. Det var dritvanskelig, men så kult. Så du blir avhengig av det. Ok, der har vi en. Den bomma. Takk for at du har fått med på denne episoden, folkens. Husk å trykke liker og foreslå andre apper som jeg kan spille på kanalen, så snakkes vi neste gang. Ha det bra! Bare, jeg vet ikke helt hvordan det fungerer. Ok, du tapper for ditt ben. Oi, shit, jeg falt til. Ok, vi prøver igjen.